Så denne uka på Dadyvlogs TV så har vi Reaction Week. Så da har jeg fått tilsendt en video fra Elise, som jeg skal reagere til. Så det kan bli utrolig spennende. Og jeg må gjøre dette veldig kjapt, siden jeg har veldig lite batteri igjen på kameraet. Og den videoen jeg skal reagere til heter Wicked Medley, Peter Hollins og Nick Pitera. Det er det her. Så da sier jeg bare, kjør film! Yes, that's his voice. Det er altså en mann som synger. What the fuck? Jeg elsker sånne videoer da, det er sånn a cappella-ting. Han Nick Pitera, han er helt syk stemme da. Jeg vil anbefale alle dere å se denne videoen. Jeg kommer til å linke den i description-boksen, så da må dere huske å sjekke den. Så følg med i morgen, så kan dere se videoen jeg sendte til Nina. Da snakkes vi neste uke. Ha det!